vi har tatt et ansvar her nå med å forsøke å få det her til på en bra måte. Jeg er helt sikker på at det her blir bra når vi kommer i produksjon. Det var jo en idé fordi at vi gjorde dekom av Jette, så vi hadde det her utstyret og visste at det var pent brukt. Samtidig som vi var i tidlig fase av hans prosjektet da, og kikket på forskjellige konsepter og vurdert da, gjenbruk av gammelt utstyr kontra det å kjøpe nytt. Da. Det var en besparelse på investeringskostnaden, men kanskje like viktig da, så var det en besparelse på tidsplan, da, så at vi klarte å få ned tida, gjennomføringstida på prosjektet. Disse store, tunge, dyre tingene, typisk produksjonstre, juletre, manifoiler, men vi ser også annen type utstyr som har vært gjenbrukt over en lengre periode, spesielt innenfor drillingen, der som går på BOP og annen type boreutstyr. Det som kanskje er nytt er jo at vi ser at markedet ser på muligheten for å vedlikeholde og ta i bruk igjen produksjonsutstyr som har stagnert på ett felt og flytte det over på et annet felt der da. Som alt annet som vi ser på, så må vi redusere både CO2-avtrykk, energibruken vår og de tingene der, og da er jo gjenbruk en naturlig del av de tingene. Når man ser på materialsituasjonen og det miljøaspektet ved å gjenbruke utstyr og såpass pent utstyr, så er det jo en driver i seg selv da. En kan jo glatt se her på utstyret at det er for ille å bare skrape og bruke det her til spiker. Vi har jo sett hva tiltak både OneSubsea, Aker BP har gjort, og i lag med vårt bidrag så er det ikke forskjell på kvaliteten på nytt utstyr og det utstyret som Aker BP skal i gang med på hans prosjektet der. Så det er jeg veldig overbevist om, at det er godt så nytt, om ikke bedre.